Jaskelist. Ja, hallo. Nå skal jeg prøve å videoblogge. Som dere egentlig skjønner. Ja. Ja. Så var jeg på Strømmen. Det var egentlig åpnet på torsdag, men jeg og Karoline dro dit først på fredag. Rett fra skole og sånn. Og så dro jeg, og så på etterkampen på lørdag så ble jeg spurt om jeg ville være med på Strømmen igjen, så da ble jeg med litt, og så kjøpte jeg noen. Så da kan jeg vise innkjøpene fra fredagen. Ja. Kjøpte jeg det skjedet her. Det er sånn så langt. Ja. Trolig søtt. Så det kostet 59-60 kroner. Ja, den tubetoppen var fra Big Book. Og så et annet fra Big Book. Hva er det med masse lyder her? Fra Big Book. En sånn genser. Den er noe mørk her. Og den lys der. Og så, herregud. Det var sånne sko. Jeg kjøpte sånne sko. De kostet egentlig 500, da. Men, så var det tilbud på butikken. Så de koster 49 kroner. Så jeg bra, bare kjøp, kjøp, kjøp. Det tror jeg faktisk var alle innkjøpene fra fredagen. Nå skal jeg vise innkjøpene fra lørdag. Og så, ja, også fra henne som er vritt. Nei. Jo. Kjøpte jeg den her. Den er i farge 24. Fra Maybelline. Det er noen pudder. Lyspudder. Det er litt vanskelig å vise. Det er så... Ja. Og den andre ting fra hennes favoritt er den toppen jeg har på nå. Den er utrolig fin. Det er en sånn greie som glittret det. Som du sikkert ser, jeg tok den i en sånn stor størrelse siden at ja. Den er utrolig fin, jeg elsker den. Jeg tok den i en sånn stor størrelse siden at jeg vil se bare skikkelig sånn rar. Så kjøpte jeg fra Big Book. Åh, gud, den er så fin. Den er en lilla-lakk. Den er sånn her. Den har noe, liksom. Åh, glittrig, glittrig. Så kjøpte jeg en... Fatte, det er den nye delen, så kom det en ny Big Book. Og så fra den gamle delen så bytte de om det, da. Så ikke bare to Big Booker. Så hadde jeg 5% på hele butikken. Da kjøpte jeg en sånn kjole. Jeg skal se en vei til. Den er sånn. Fiden ser sånn. Blom. Den er kjempefin. Elsker den. Kostet egentlig 400 kroner, men så ble det 200. For da 5% klarer å regne. Jeg får en følelse på at det er en ting jeg har glemt å vise, men det kan jeg sikkert legge et bilde ut av, eller noe sånt. Så ja, det var innkjøpene, så si hva dere likte om dem, og så jeg kan aldri ha en normal videoblogg. Så, goodbye!